Ja, Tina, da har vi bare én kamp igjen av vårsesongen, så er det en liten ferie. Dere har jo vært i en god flyt nå, så det må vel bli, det må vel gå greit nå mot Bodø helga? Ja, vi skulle kanskje ha fortsatt vi og spilt flere kamper når vi er så bra stim som vi er nå. Men jeg gleder meg til å spille mot Gran Bodø. Ja. Håper at vi klarer å holde den flyten som vi har hatt de siste kampene nå. Hva tenker du om den kampen som er på søndag da? Det blir ikke enkelt, men hvis vi klarer å holde opp og ha den samme innsatsen som vi har hatt spesielt mot Avaldsnes og nå siste helga, så skal vi klare å gjøre en god kamp. Ja. Dere hadde jo en, i hvert fall en omgang hjemme mot Gran Bodø når de var på besøk for ikke så veldig lenge siden. Er det noe samme dere skal gjøre nå når dere reiser til Bodø? Ja, hvis vi klarer å skåre 3 mål på en omgang oppi der, så skal vi være veldig fornøyd. Ja. Så satser på en litt annen omgang som vi hadde. Hvordan synes du at vårsesongen 2017 har vært for din del, personlig? Nei, det har gått bare én vei. Gått oppover. Fått mer og mer spilletid. Og ja, det har vært artig å kunne vært med og bidra mye i de siste kampene. Ja. For laget sin del, hva synes du vårsesongen har vært for Ørn som lag? Det starta jo veldig bra, da. Og så har det gått litt trått i noen kamper. 3 tap på rad. Og så har det kommet seg litt på slutten igjen. Ja. Så vi er en god stim inn mot ferien. Hvis du skulle, det, jeg vet det er vanskelig, men hvis du skulle oppsummert vårsesongen med ett ord, hva ville du ha sagt da? Det blir 3 ord da. Berg- og dalbane. Ja. Har du noen store ferieplaner? Det blir norgesferie for meg. Ja. Blir det. Da sier jeg god sommer og lykke til mot Gran Bodø. Takk for det. Like måte.